vlogg før selve vloggen begynner, så har jeg bare lyst til å vise dere masse nye klær fra Chiquelle. Så før selve vloggen begynner, så kommer det en liten try-on haul her nå, og en rabattkode selvfølgelig. Så følg med. Veldig mye fint denne gangen her. Sett den genseren her. In love. Og den buksa. Linker til klærne finner du i infoboksen. Der ligger også rabattkoden hvis du ikke får den med deg her på skjermen. Jeg kommer også til å legge ut både rabattkoden og klærne på Instagram. Så følg med. Lenge siden jeg har vært ute av døra så tidlig, men jeg sto opp 6, har sminket meg, og ja, sitter nå i bilen og skal til Sandefjord. For i dag så skal jeg være med på et opptak med da jobben, eller da praksisklassen, hvis du fortsatt lurer på hva jeg holder på med. Jeg er i praksis hos et reklamebyrå. Det skal sies at jeg faktisk har fått jobb der, så derfor liker jeg å kalle det jobb, fordi det er noe jobb. Men det er liksom fortsatt en uke igjen hvor det er under skolens regi, hvis du skjønner hva jeg mener. I dag skal jeg i hvert fall være med til Sandefjord på et opptak, så jeg tenkte å prøve å vlogge litt. Og det er langt. Det er 1 time og 36 minutter eller noe sånt å kjøre. Så jeg skal være der 9. Jeg drar 7 fordi jeg skal innom liksom bensinstasjonen, fylle. Jeg må finne meg noe frokost på veien, og ja, som dere vet, så liker jeg å ha god tid. Vi ses. Jeg håper denne dagen blir noe vlogg i hvert fall. Vi får se. Pobre.
klokka snart 4. Oh my god, for en lang dag. Og jeg har 2 timer igjen med kjøring. Herregud. Jeg veldig glad for at jeg ikke bor så langt unna jobben som til vanlig. Skjønner jeg. Men nå skal det bli deilig å komme hjem. Det har vært en bra dag. Litt begrenset hva jeg kan drive og vlogge. Det regner jeg med dere skjønner. Men det var jo kanskje gøy å se litt av hvordan jeg har det på jobb når det ikke bare er kontor da. I morgen er det tilbake på kontoret, og i morgen tar jeg en kort dag, tror jeg, for da har jeg veldig mye annet å gjøre også. Men nå skal jeg i hvert fall komme meg hjem, og så tenker jeg at vi snakkes når jeg er hjemme. Da er vi her vi startet i dag til det. Da er klokka 6:10. Jeg liker veldig fint. Bilen min prater. Ja, det gikk veldig fint å kjøre hjem, men jeg er helt sykt trøtt nå. Jeg handlet også på veien. Men jeg tenkte bare å minne på det jeg sa i starten av vloggen, at alle linker til Chiquelle-klærne ligger i infoboksen, og rabattkoden får du her en siste gang. Jeg tenker egentlig bare å avslutte den vloggen her nå, fordi nå er jeg så sykt sliten og trøtt, og det er ikke noe vits at jeg filmer mer nå, fordi det blir bare dårlig. Men en ting som jeg legger merke til nå er at det fortsatt er lyst ute, og det er sykt digg. Det betyr at sommeren er på vei, det er vår snart, at jeg sitter her liksom 5:30 og det fortsatt er lyst. Det er veldig digg. Men ja, tusen takk for at du så på den videoen her. Jeg vet ikke når neste gang blir, som vanlig. Det bare skjer når det skjer. Nå har jeg hatt en sykt lang dag og skal hjem og fortsette den dagen med å redigere denne vloggen her til dere. Så ja, I'm living a veldig hektisk life om dagen.